Det var så gøy. Endelig kunne danse den låten der, altså. Nå har du synget nok, på en måte. Ja. Du kan, eller kan du den, liksom? Ja, jeg kan teksten. Ja, du kan teksten. Det bra, Katrine. Ja, Trine, hva synes du om kveldens første showdans? Jeg tror du danset bedre enn du sang. Kanskje. Ja, jeg tror det, faktisk. Ja. Showdans, som jeg sa innledningsvis, det er jo litt sånn personlig smak og behag og hva man lar seg fenge av. Det som jeg lot meg fenge av med deg i dag, det var uttrykket ditt. Og jeg skjønner at det er en kjempevanskelig dans, det du gjør. Og at det sånn sett er veldig, veldig bra. For meg så er underholdningsverdien på et show kanskje ikke så høyt som jeg hadde ønsket meg. Men det du leverer og den dansen i seg selv er kjempebra. Takk. Men for meg, vet du det. Nei, dødskule, du valgte den sangen, for at shownummer handler egentlig at du skal virkelig prøve å vise hvem du er og sånn, og du får lov til å velge noe du virkelig selv liker og synes det er kult. Når det er hiphop, du også utfordrer deg selv, for det bygger deg selv som danser, og det er tøft at du velger det. Og jeg må si at jeg imponerte, jeg synes det var bra, og det var kult, og dere var kule sammen, men muligens var litt flatt, sånn for min smak. Merete, hva tenker du? Nei, jeg synes at de er litt lunkne og sure, men for meg så handler det om å være i dialog med musikk. Du har valgt en musikk som er dritvanskelig, fordi den er faktisk ganske sånn laidback og kult. Den smeller ikke. Den gir ikke mye av seg selv, så for deg som danser faktisk skal klare å fylle det. Du var dødspresis, du har ikke gjort hiphop før. Hiphop er ikke lett, det er like komplisert som å gjøre ballroom, men jeg synes du gjør det veldig presis, og jeg synes du bruker låten. Tore? Takk, Merete. Ja. Nei, jeg ble veldig sånn... Likte uttrykket ditt veldig godt i denne låta. Jeg skjønner at du liker denne låta veldig godt. Jeg frykter jo på en måte i forhold til denne låta, siden den er veldig nede, at jeg ikke liksom skulle bli grepet så inn i det. Men du elsker jo dette. Dette her er jo drømmenes dag. Og det ser man jo på hele deg, at du endelig får lov til å danse til drømmelåta. Så det synes jeg var deilig. Det, bra! Hva tenker du om dette? Ja, det er herlig. Ja. Det er en låt som har på en måte forandret livet mitt, så det betyr mye å kunne danse til den og gjøre det. Hvordan var det når du plutselig oppdaget at folk det bare klikket på nettet og det gikk? I starten så var det litt sånn stress, for jeg tenkte, ok, kan ikke engelsk, men vet du hva? Jeg synes det er kjempemorsomt. Ja, den har du begynt på. Ja, begynt på meg selv. Ja, det er veldig fint. Men var det deilig å få lov å bestemme selv det du har? Ja, egentlig. Men så har jeg hatt en ny lærer da. Ja. Så det er enda en ny lærer som har kommet inn og bestemt over meg, men... To lærere? Ja, ja. Men det er herlig. Det er kjempegøy å lære en ny dans. Og du valgte jo altså... Du hadde hiphop. Det var litt en ny utfordring for deg, fordi du... Det var litt en spesiell utfordring, for du har litt for store muskler. Ja, luksusproblem. Ja, det vil jeg si. Stakkars gutten har så store muskler. Ja, uff. Det er fælt. Ja, fæle greier. Men du, Grunde, du skal få poengene dine. Regner du deg spent? Veldig. Ok, vil du gjøre det på engelsk, eller skal du gjøre det på norsk? Jeg tar det på norsk, ja. Tar på norsk, ja. Ok, da ser vi på judge og sånt, det blir så rart når vi begynner med sånt. Jeg holder meg til, ja, her kommer dompoeng, da, sier jeg. Trine Deli Kleve. Siv. Egor Filipenko. Åtte. Merete Linjære. Ni. Tore Pettersson. Ni. Starboy? Starboy, vet du. Det?